Omvendt statistikk. Dette er dreis om kapittel 3, betinget sannsynlighet, og dette er en oppsummering av alle oppsummeringene som vi har hatt i dette kapitlet, nemlig 3. Altså en oppsummering av oppsummeringene. Stokastiske variabler, det bruker vi ofte å kalle x, men det behøver det ikke være. Det er altså en mapping fra utfallsrommet og på den reelle tallinja. Veldig abstrakt, men det er bra å ha denne definisjonen der i bakhodet når vi skal gjøre praktiske oppgaver. Vi har da diskrete stokastiske variabler i tillegg til kontinuerlige stokastiske variabler. Et diskrete stokastiske variabler har et tellbart antall elementer. Og de elementene kan være endelig antall eller uendelig antall. Det viktigste er at elementene i utfallsrommet er tellbart, og det kan enten være endelig eller uendelig. Det spiller ingen rolle i forhold til om det er diskret eller ikke. Det er tellbarhet som er det viktige når det gjelder diskrethet til en stokastisk variabel. I det kontinuerlige tilfellet så hadde vi det veldig rare tilfelle at sannsynligheten for at et spesifikt utfall skjer, en spesifikk verdi av x skjer, er null. Det virker veldig rart. Hvordan hadde vi løst det? Hvordan kan vi da regne ut sannsynligheten når sannsynligheten for et gitt utfall er null? Jo, via sannsynlighetstettheten over et intervall. Altså, for å finne ut sannsynligheten at x ligger mellom a og b, for eksempel, da integrerer vi over sannsynlighetstettheten, den her. Så her er vi litt forut for vår tid, men det er det vi konkluderte med når vi så på det. Stokastiske variabler. Vi har altså indusert en sannsynlighetsmodell, der vi har da et tretuppel, sånn som den her, der vi har et eksperiment, vi har et utfallsrom, og et sannsynlighetslov. Men når vi har en indusert sannsynlighetsmodell, så ser vi at eksperimentet er det samme. Sannsynlighetsloven er den samme. Men vi ser at når vi har med stokastiske variabler å gjøre, så ser vi at utfallsrommet har gått over til den reelle akse. Hvorfor det? Jo, for det øyeblikket vi introduserer stokastiske variabler, så kan vi huske på det, at på definisjonen av den litt tekniske, nemlig at den mapper elementene, altså utfall fra utfallsrommet, og inn i den reelle akse. Og det er akkurat det som skjer her nå, at når vi introduserer stokastiske variabler til problemet, så vil da altså den omegaen her nå, i det tretuplet, vil da bli erstattet med et reelt tall i stedet for. Hva betyr så indusert? Jo, indusert betyr at sannsynlighetsmodellen for en stokastisk variabel x baserer seg på den underliggende sannsynlighetsmodellen, den vi startet med. Så dette er et resultat av at vi har introdusert stokastiske variabler. Så hva er da sannsynlighetsloven her? Jo, det er da alle verdiene av x som er da med i begivenheten A. Og det er veldig teknisk da, men vi går gjennom det likevel slik at vi vet det. Det er da alle utfall i utfallsrommet slik at den stokastiske variabelen for alle utfallene er da element i den aktuelle begivenheten. Veldig teknisk, men når vi ser på konkrete oppgaver, så er det faktisk det her vi bruker, og da er det greit å ha et maskineri som beskriver dette der, selv om det er litt teknisk. Diskrete stokastiske variabler. De har da en verdimengde x som er tellbar. Det er tellbarhet som er det riktige i forbindelse med det diskrethet. Så vi har da en mapping som sier at vi tar og mapper et utfall over til en reelle tallinje, og vi har punktsannsynlighet. Når det gjelder punktsannsynlighet, så ser vi at da har vi en punktsannsynlighet som vi skriver f av x, den er lik da sannsynligheten for den stokastiske variabelen for den aktuelle verdien på x. Husk også at store x er lik stokastisk variabel, og
liten x, liten x, det er verdi. Så stor x er altså en variabel, men en liten x er verdi. Husk på den viktige notasjonsmessige forskjellen der. Når det gjelder punktsannsynlighet, så ser vi at hver punktsannsynlighet er nødt til å ligge mellom 0 og 1. Hvis ikke, så er det ikke en sannsynlighet. I tillegg så er det sånn at når vi summerer over alle mulige x-er, så må det summeres opp til 1 hvis det skal være en gyldig sannsynlighet. Og som sagt, siden dette er et diskret tilfelle, så er dette en sum, ikke et integral. For et integral er det i forbindelse med kontinuerlige stokastiske variabler. Kumulativ fordeling. Det er da ofte betegnet med en stor f av x, sånn som dette her, og er da sannsynligheten for at x er mindre enn eller lik lille x. Altså vi summerer alle x'er opp til en viss verdi. Det er en kumulativ fordeling, og kumulative fordelinger brukes ofte i statistikk. Derfor har vi fokusert litt på det også i det kurset her. Vi har sett på punktsannsynligheter og kumulativ fordeling på den ene siden, og vi har prøvd å oppsummere noen egenskaper til kumulativ fordeling i tillegg. Dette er definisjonen av kumulativ fordeling. For vi ser at vi da summerer alle x'er opp til en viss verdi lille x av alle punktsannsynligheter. Det er det kumulativ sannsynlighet er per definisjon. Og da er det også sånn at sannsynlighetstettheten lille f, den er da, eller punktsannsynligheten om du vil, er da differansen mellom to påfølgende kumulative fordelinger. La oss se litt på hvorfor det er akkurat dette der, for det kan være litt vanskelig å forstå den sammenhengen her, vi bare husker det. La oss prøve å forstå det med et lite visuelt bilde. Dette er kumulativ fordeling stor f, og et eksempel på det. Hvis vi nå ønsker å se på for eksempel x lik 2, la oss se på det som et eksempel, og vi ser på punktsannsynligheten f av 2, så sier altså den formelen her at det er det samme som den kumulative fordelingen opp til 2 minus den kumulative fordelingen til 2 minus 1. Og det er altså f av 2 minus f av 1. Og det da kan vi tenke litt mer på det, for det at det her er da definisjonen av den kumulative sannsynlighet, og da skjønner vi at dette her stemmer. Tenk litt på det selv, og regn litt på det for å overbevise det, siden dette er en oppsummering, og ikke en detaljvideo, så bare går vi videre. Egenskaper til den kumulative fordelingen er da at når x'en bare blir liten nok, så vil den gå til 0 til slutt. Og vi ser den her, den stor i starten, blir litt mindre og litt mindre og litt mindre, og blir null da for, i den grensen når x går mot minus uendelig, på en måte før vi starter. Ikke før vi starter, men når x'en blir da i prinsippet uendelig liten. Så da starten der i den ekstreme grensen og er null, og i den andre grensen når x'en er lik pluss uendelig, så ser vi at da blir den 1, og det er akkurat det den er her nå. Så da ser vi at dette er et eksempel på de egenskapene som vi summerer opp her. I tillegg så er f av x ikke synkende, det ser vi også, der, der, der og der, den øker hele tiden ser vi, altså den er ikke synkende, og den er altså da høyere kontinuerlig. Stokastiske, la oss nå se på kontinuerlige stokastiske variabler. Den hadde den merkelige egenskapen som vi nevnte innledningsvis, at sannsynligheten for en spesifikk verdi er lik null. Og vi vil nå se på sannsynlighetstetthet i forbindelse med kontinuerlige stokastiske variabler, i tillegg til kumulativ sannsynlighetstetthet, også noe som sagt da, i det kontinuerlige tilfellet. Igjen så er det sånn at sannsynlighetstettheten er nødt til å ligge mellom 0 og 1, det er sånn må det jo alltid være. Hvis ikke så er det ikke en sannsynlighet. Og nå blir altså dette et integral i stedet for en sum. Integral fordi at vi er i det kontinuerlige tilfellet. Og legg merke til det, vi integrerer fra minus uendelig og opp til et eller annet, en eller annen verdi, og i dette tilfellet så er den verdien x. Det er det som er kumulativ fordeling fra minus uendelig og opp til x.
Det betyr at den sannsynligheten som vi har sett på også litt tidligere her nå, der vi må se på i det kontinuerlige tilfellet, så er vi nødt til å integrere over et intervall, for eksempel da fra A til B. Det er da gitt ved differansen mellom den kumulative sannsynligheten i B minus den kumulative sannsynligheten i A. Og hvordan var det i det diskrete tilfellet? Jo, la oss rekapitulere. I det diskrete tilfellet så det jo sånn ut. Da var jo den kumulative fordelingen definert ved en sum, sånn som dette her. I motsetning til det kontinuerlige tilfellet, så det var integrert på akkurat samme måten, men et integral i stedet for et sum. Og så fant vi også ut at vi konkluderte med at sannsynlighetstettheten er også gitt da ved differansen mellom to påfølgende. Og det er faktisk akkurat det samme som vi har her. Det er helt analogt. Men her er det kanskje enklere å innse at det er akkurat på den måten her nå. La oss se, i det kontinuerlige tilfellet, la oss se. Fordi det her er et integral fra minus, fra A til B, og det kan vi da skrives på følgende måte. Det er det samme som integralet fra minus uendelig og til B, minus integralet fra minus uendelig og til A. Da har vi bare splittet opp det integralet her nå, fra A til B, i to, nemlig det der og det der. Og da ser vi at disse to integralene her, altså det første her, så la oss kalle det blå integralet, det er da f av B, kumulative B, og så tar vi da det, la oss si da, det grønne integralet her, det er da minus f av A. Så det er faktisk lettere å innse den sammenhengen her, i det kontinuerlige tilfellet enn i det diskrete tilfellet. Men det er altså helt analoge og like sammenhenger i begge tilfeller. Kvantiler. Vi har noe som heter Q-kvantiler, og vi har i tillegg noe som heter 1 minus Q-kvantiler. Så vi kan gjerne ta en parentes her, sånn som dette. 1 minus Q-kvantiler. En Q-kvantil er altså bestemt ut fra denne ligningen. Hvorfor det? Jo, det er fordi at det er veldig ofte at sånne ligninger forekommer i statistikk, derfor så har det fått disse navnene her nå. Og da er poenget, hvis vi vet Q-en, så er vi da veldig ofte interessert i å finne hvilken X tilsvarer det. Altså, på en annen måte, sagt på en måte, vi vet svaret, og hva er da tilhørende X? Tilsvarende for 1 minus Q-kvantiler, så har vi da, vi vet svaret, høyresiden, men vi da ønsker å finne den tilhørende x-en her nå. La meg ta bare et veldig kort eksempel, bare la oss si da at Q er lik 0,05, det kan være en verdi for Q, og hvis vi ser på den ligningen her, så ser vi at dette blir P av x er mindre eller like x, er lik da 0,05. Med andre ord, vi vet svaret, kan vi se, 0,05, man ønsker å finne x-en. Ønsker å finne. Så kvantilen her er 0,05, og vi ønsker da å finne tilhørende lille x. Når vi kjenner høyre siden, så kan vi da finne x-en på venstre. Det er en ligning som forekommer veldig ofte i statistikk. Funksjoner av stokastiske variabler. Da har vi at hvis vi har en kumulativ fordeling, f av y, og at y er en funksjon av x igjen, så er det bare i anførselstegn, og da er det det samme som sannsynligheten for å løse den tilsvarende g av x-en som er mindre enn y, og løse den ulikheten der. Dette her er igjen en del av litt abstrakt maskineri, som er viktig å ha i bunn, fordi vi bruker det egentlig bevisst, eller kanskje delvis også ubevisst, i praktisk regning. La oss ta noen eksempel for å illustrere dette her nå, for dette er faktisk en viktig setning, selv om vi ikke alltid er obs på at vi bruker. Vi så på et diskret eksempel, der vi så på at vi hadde et resultat R av X, som skulle finne sannsynligheten for at resultatet var mindre enn 330. Da må vi løse den R av X-en her, og finne den ulikheten her, og finne alle de X-ene som gjør at resultatet blir mindre enn 330. Og det betyr, som vi så på i det tilfellet, at X-en kan være 0, 5 og 10.
Og da summerer vi over dem, og så summerer vi over sannsynlighetstettighetene for dem, punktsannsynlighetene, og får da i det eksempelet her 0,5. Da, i dette eksempelet, har vi brukt den litt abstrakte teorien der. For den resultatet i vårt tilfelle her er da et resultat som er da inntekt minus kostnad, er da gitt ved denne og ligningen etter en lineær funksjon i dette tilfellet, og den skal da være mindre enn 330. Så her har vi faktisk brukt det i et diskret eksempel. Vi har sett på også et kontinuerlig eksempel, nemlig at hvis resultatet skal være negativt, altså at du går med underskudd, som det betyr da i, som en tolkning av det her i økonomisk sammenheng, når er her resultatet, så ser vi at ja, vi går i underskudd når x-en i dette tilfellet da, ligger mellom 26 og 30, og da må vi integrere over det intervallet når vi er i det kontinuerlige tilfellet, og får altså 13% sannsynlighet for at vi går i underskudd da, i en viss situasjon som vi har sett på. Så både i dette tilfellet og i dette tilfellet, så har vi da brukt dette litt abstrakte resultatet der, som er viktig å etablere og ha i bunnen når vi går videre i kurset. Vi har sett på sannsynlighetsfordelingen, simultane sannsynlighetsfordelingen, og vi har sett på marginale fordelingen. Hva var nå det igjen for noe? Jo, simultane sannsynligheter, f av x, y, det er når vi har x og samtidig y. Det betyr at det er det samme som sannsynligheten for at x er lik lille x, og samtidig, det kommer en her, y lik lille y. Og det var altså, og hvis vi da skal finne en sannsynlighet da, i det kontinuerlige tilfellet, så ser vi at det er alle de par av stokastiske variabler som er innenfor da en begivenhet. Og da må vi integrere over den begivenheten A, over x og y. Her nå, der x og y er dem som er innenfor den aktuelle begivenheten. Igjen, litt abstrakt, men vi trenger sånn maskineri for å ha det på plass når vi faktisk bruker det her bevisst eller ubevisst i praktisk regning. Hva er så marginale fordelinger? Jo, det er på en måte det vi kalte fordelinger der vi bare har én stokastisk variabel. Her ser vi at vi hadde to stokastiske variabler, som vi litt tullete kalte todimensjonale fordelinger. Og denne er da endimensjonal fordeling, og med det mener vi at den bare har én stokastisk variabel, i motsetning til to stokastiske variabler. Så det som har skjedd her er at vi har summert over y, vi har summert over, eller summert ut en av dem. Og hva står vi igjen med da? Jo, vi står igjen med x. Så y-en har vi summert bort i språkbruken. Og vi kunne også gjort det omvendt, eller vi kunne også gjort det tilsvarende for et kontinuerlig tilfelle, nemlig at da må vi integrere ut y-en, og da står vi igjen med x-en. Så dette er et diskret tilfelle, og dette er det kontinuerlige tilfelle. Vi kunne også ha snudd på det her, la oss bare gjøre det, hvis vi ser på den der, og si at ok, vi skal ha f av y. Jo, men da må vi summere over x i stedet for, altså vi vil summere over den motsatte, av da f av xy, x, y, sånn som dette her. Så vi summerer over da alle x over den simultane sannsynligheten. Hva står vi igjen med da? Jo, vi står igjen med y. Vi har sett på betinget sannsynlighet, som er at hvis vi vet noe ekstra, hvis vi har fått litt ekstra informasjon, så er det sånn at sannsynligheten for at x inntreffer, gitt at vi har fått en informasjon y, f av y, jo, det er da den simultane sannsynligheten, f av x, y, delt på den marginale f av y. Og vi husker altså en huskeregel vi hadde, at det vi visste, det som heter høyre for gitt at-streken, det er det vi deler på. Det er en god huskeregel, at det vi vet, det er det vi må dele på. Man kunne også snu på dette her og si at ja, vi kan bytte rollen til x og y her nå. For hvis det er ikke y vi vet, men hvis det er x vi vet, jo, men da kan vi snu på det. Hvis det er x vi vet, og man ønsker å finne y, så ser vi at da har vi bare byttet rolle på x og y der. Jo, men da er det fortsatt sånn at x-en står der til slutt, og det er x-en vi vet, det er x-en vi har fått litt ekstra informasjon om. Og da ser vi at det er den tilhørende x-marginale
punktsannsynligheten som vi da deler på. Legg merke til at i begge disse to tilfellene her, så er den simultane sannsynligheten uforandret, uendret. Så uansett om vi har x lik y eller y lik x, så er den simultane sannsynligheten. Det betyr at uansett om vi har x og y, så er det samme som y og x. Det er en viktig poeng, og vi kan skrive opp det her, f av x er lik x, y. Det er da det samme som når vi snur om dette her, f av y, x, y, x, sånn som dette her. Det er samme ting igjen. Så det her og det her er altså den simultane sannsynligheten, er den samme på høyre side her, selv om vi bytter om rollen til x og y på venstre. Verdt å merke seg. Vi så på multiplikasjonssetninger, og vi hadde loven om total sannsynlighet. Og vi sa at det var en veldig nærliggende og intim sammenheng mellom multiplikasjonssetninger og loven om sannsynlighet. La oss først bare presentere begge lovene, og deretter se ved enkel manipulasjon på at den ene er lik den andre. Hvordan de er koblet sammen. Da ser vi at multiplikasjonssetninga sier at den simultane sannsynligheten, det er bare produktet av betinget sannsynlighet og den marginale sannsynligheten. Hvorfor kalles det multiplikasjonssetninga? Jo, fordi at vi multipliserer den ene med den andre. Og se her, folkens. Det er jo egentlig følger nesten trivielt fra definisjonen av betinget sannsynlighet. For det vi gjør her, vi tar bare f av y og ganger med f av y på venstre. Ja, men da kan vi gjøre det samme her, ganger med f av y på venstre og det samme på høyre. Og da ser vi at den strykes mot den. Og det vi står igjen med da, skal ta det i blått her. Det vi står igjen med da, det er da dette her. Og det er nettopp den ligningen som er der nå. Så multiplikasjonssetninger som har fått et eget navn, den følger nesten trivielt fra definisjonen av betinget sannsynlighet. Så hvorfor kan en så liten enkel ting ha fått et eget navn? Jo, fordi at dette her er et så viktig sammenheng at den ene formen og den andre formen har fått egentlig forskjellige navn. Den ene er en definisjon, og den andre er en setning. Og du kan spørre deg hva som kommer først og sist. Det er berettiget. Men hovedpoenget er at uansett om du snur på ligningen på den måten, eller om du gjør det da på den måten her, så er, og det er det samme tingen, så har det fått forskjellige navn, og det er for viktig å ha den oversikten. Så kunne vi også bare snudde på det, sånn som vi gjorde i stad. Vi har at simultane og den simultane er lik, for vi sa jo det nettopp, at den der og den der er lik, så vi kan jo også manipulere denne setningen der, og få den versjonen av multiplikasjonssetningen. Vi har altså en og to versjoner av betinget sannsynlighet, og dertil en og to versjoner av multiplikasjonssetninger. Hva er så loven om total sannsynlighet? Jo, det er at den marginale sannsynligheten er da summen over den betinget sannsynligheten og den marginale motsatte. For vi ser her at vi summerer over y, og det er den som kommer sist bakom den. Da står vi igjen med, etter vi har summert ut y, da står vi igjen med x. Og akkurat sammen her, vi kan da summere over x, for det er det som står til slutt her nå, og det er det som står her nå med den marginale. Hva står vi igjen med da? Jo, vi står igjen med y, fordi at vi har summert ut x-en. Da har vi en god huskeregel der. Men jeg lovte dere også å vise dere hva er den intime sammenhengen mellom multiplikasjonssetninger på den ene siden og loven om total sannsynlighet. Jo, følg godt med nå. Nå skriver vi opp setningene her en gang til uten å gjøre noen ting som helst med dem. Jeg bare setter av litt ekstra space fordi at jeg skal manipulere litt ligningene. Men jeg gjør ingen endring først. Så jeg bare legger ut litt ekstra mellomrom på følgende måte. Der har vi fått litt mellomrom. Her var det mellomrom vi fikk. Og så tar jeg og summerer. Tar multiplikasjonssetningene på den siden her, og summerer over y, for det er den jeg har der og der. Og det gjør jeg på venstre siden her. Men da må jeg gjøre det samme på høyre, på venstre siden, høyre siden her.
Nå gjør det på høyre side, som gjør det samme på venstre. Og da må jeg summere over y her også. Men når jeg vet at jeg summerer den simultane sannsynligheten over y, hva står igjen med a her? Jo, den tilhørende x-marginale sannsynligheten. Og da ser vi at det her er nøyaktig det samme som står der. Jeg har altså bare tatt multiplikasjonssetninga og summert på begge sider. Akkurat det samme kan vi si om den andre her nå. Hvis vi nå bare tar og, skal vi ta den i lilla da kanskje. Vi tar og summerer her over x, for det er x som står der og x som står til slutt. Da man gjør det på høyre, så må vi også gjøre det på venstre, summere over x. Jo, men da vet vi at summere over x, hva er det der for noe da? Jo, da er det en tilsummering over den simultane. Da får vi den marginale, som er da f av y, sånn som dette her nå. Og da vil denne ligningen her, når det er summert på begge sider, da er det denne ligningen her. Så hvis vi bare tar multiplikasjonssetninga og summerer på begge sider av den, da får vi loven om total sannsynlighet. Total for liksom summere da, her nå. Det er en enkel huskeregel å ha for sammenhengen mellom disse to. Så la oss se litt på forventningsverdi. Vi så på forventningsverdi, og det er et mål på tyngdepunktet for en stokastisk variabel. Vi så på diskret forventningsverdier, og vi så på kontinuerlige forventningsverdier. Og i det diskret tilfellet så ser vi at da er forventningsverdien til en stokastisk variabel gitt ved dette uttrykket, som er på formen verdi gange vekt. Så det er altså punktsannsynligheten som er vekta, og det er altså da den verdien der, x, x-en som representerer verdien. Og det da må vi summere over verdi gange vekt pluss verdi gange vekt. Hvordan er det i det kontinuerlige tilfellet? Jo, da ser vi at vi har et integral over x. Og da ser vi at et sum har da gått over til et integral i det kontinuerlige tilfellet. Og det er akkurat det samme som står inni, for vi har x der i begge tilfeller, og vi har også sannsynlighetstettheten i begge tilfeller. Så det er helt analogt. Og her så har vi da at forventningsverdien er et integral av verdi gange vekt. Og da ser vi at x-en er verdien, og vekta er jo da sannsynlighetstettheten, sånn som dette. Forventningsverdi. Vi hadde da forventningsverdier og så på det i forbindelse med én stokastisk variabel. Og vi så på det med to stokastiske variabler. La oss prøve å ta de to tilfellene på ett brett og se på likheter og ulikheter. Vi hadde da forventningsverdi av en funksjon av stokastiske variabler. Så når vi har en funksjon av stokastiske variabler, så blir det en funksjon av stokastiske variabler også der. Legg merke til at det er funksjonen som endrer seg når argumentet endrer seg her, mens vekta er alltid en vekt, og det er ikke noe sånn vekt i andre eller noe sånn når det er i forbindelse med for eksempel forventningsverdi og varians. Det er da bare en vekt er en vekt, kan vi si. Tilsvarende har vi i det kontinuerlige tilfellet, dette var da i det diskrete, fordi at vi har en sum, og dette var det kontinuerlige tilfellet. Og da ser vi at da har vi et integral. Og er det samme når vi har x her, nei, g av x er en funksjon der, så får vi en tilsvarende funksjon der inne av g av x. Men, som sagt, tetthetsfunksjonen er seg selv lik og er bare tetthetsfunksjonen uten noe annet. Så ser vi på tilfellet når vi har to stokastiske variabler, da har vi en funksjon av g av x, y. Og da ser vi at den samme g av x, y her inngår her nå, men med små x'er da, for dette er verdiene, og dem skal vi summere over både x og y, så vi har en dobbelt sum. Med andre ord, vi har her en enkel sum, som i da, som vi har kalt da, i det todimensionale og endimensionale tilfellet, har gått over da til en dobbelt sum. Og da ser vi at, jo, da er det en viktig forskjell. Og da ser vi at her har vi da den simultane sannsynlighetsfordelingen, for vi har både en summerer over en x og en y. Ja, men da er det både f av x, y.
vi da har som vekt, det er da den todimensjonale vekta, om du sier. Eller litt mer presist, det er da den simultane sannsynlighetsfordelingen til de stokastiske variablene x og y, som vi da representerer vekta, som vi skal vekte eller summere over når vi utfører den dobbeltsummen. Tilsvarende så er det her da diskret, som sagt, for dette er en sum-tilfelle, og tilsvarende i det kontinuerlige tilfellet så går da en sum over til et integral. Ellers er det ikke et nytt. Så vi på det her med spredning. Altså, da mener vi varians, altså det som er størrelser som er et mål på spredning, et spredningsmål til den stokastiske variabel. Da hadde vi definert et begrep som heter varians, som vi så på da, ja, det var litt vanskelig å tolke, men vi hadde på en måte en annen størrelse også som vi introduserte, standardavvik, og den var da lettere å tolke. For da trengte vi den størrelsen her for å liksom relatere det til noe grafisk, som er da bredden på den fordelingen vi snakker om. Og vi ser at har vi det ene, så har vi også det andre. Fordi at variansen da er per definisjon gitt med forventningsverdien til avviket i andre. Dette er avvik i andre. Andre på grunn av den der, og avvik i forhold til hva? Jo, i forhold til forventningsverdien. Så det er altså en varians, er faktisk en forventningsverdi. Og hva er det forventningsverdien av? Jo, det er forventningsverdien av avviket til x sammenlignet forventninger i andre. Hva er så den tilhørende standardavviket? Jo, det er alltid at sigma eller kvadratrota av variansen. Altid. Så har vi det i det. Dette er da definisjonen, og den gjelder alltid, også den. Det er alltid, det er bare en definisjon, kan du si. Så sånn er det, per definisjon. I det diskrete tilfellet, så ser vi at da kan variansen eksplisitt skrive ut på den måten her. Vi gjenkjenner at dette er jo da avviket i andre, sammenlignet med forventningsverdien. Og i det kontinuerlige tilfellet, ja, og her ser vi at standardavviket er da kvadratrot av variansen også her. Og hva er det da i det kontinuerlige tilfellet? Jo, da ser vi kontinuerlig, og her diskret. Da ser vi at i kontinuerlige tilfellet så er det bare et integral. Det er eneste for seg. Og hva er da standardavviket? Jo, det er da kvadratrot av variansen. Og ikke sånn. Og her hadde vi også det vi kalte varianssetninger. Setningen. Det var en læresetning som vi faktisk kostet på oss å bevise. Og den er viktig å huske på. Så variansen kan også regnes ut hvis vi allerede har forventningsverdien, og det har vi ofte, og tar den i andre utenfor her, da, og så deretter tar vi og regner ut forventningsverdien til f av x når x'en er inni, hakeparentesen der nå. Da, og ta differensen mellom dem, det er også et, da finner vi også variansen. Så vi kan enten bruke den fundamentale definisjonen som dette her, det er en måte å gjøre det på, men vi kan også, i de tilfellene det er enklere og hensiktsmessig, og det må vurderes fra gang til gang og fra tilfelle til tilfelle, så kan vi da bruke den variansetningen som vi har da skrevet ned her nå i dette uttrykket. Hva er så variansen, nei standardavviket i den sammenheng? Som alltid, kvadratrota av variansen. Altid. Så la oss se litt nærmere på varians. I det tilfellet når vi kun har en stokastisk variabel, i motsetning til når vi har to stokastiske variabler. Da hadde vi noen regneregler, nemlig at usikkerheten til en konstant for A er her er like en konstant. Det kan for eksempel da være 37, hva som helst av en konstant. Men usikkerheten til en konstant er 0. Og det skjønner vi intuitivt, for det er ingen variasjon på en konstant. En konstant er konstant, det har ingen variasjon, det har ingen usikkerhet. Derfor så er variansen også 0. Men hvis vi har en stokastisk variabel pluss en konstant, så ser vi at det er bare den stokastiske variabelen som representerer en usikkerhet. For det er en variabel, det husker vi har vært utstyrt med to ting, det er en verdi og en vekt. Og det er forskjellige sannsynligheter for at de har de forskjellige verdiene i den stokastiske variabelen. Så den stokastiske variabelen kan ha en usikkerhet, men en konstant har ikke det.
Og derfor ser vi at variansen av en konstant, nei, av en stokastisk variabel pluss konstant, det er bare variansen til konstanten. Vi kan si at dette er pluss 0, da, og det er fordi at den variansen til en konstanten gir ikke noe bidrag. Det ser vi jo herifra. Så ser vi at hvis vi har en konstant gange x, og skal vi regne variansen av det, så er det nesten som å bare ta den annen utenfor variansen, men da vi husker på å kvadrere. Og kom da i hug, altså kom da, husk da på at varians er per definisjon til en stokastisk variabel. Det var jo lik forventningsverdien til x minus e av x i andre, sånn som dette der. Og fordi at vi har i andre der, og det her er definisjonen. Og fordi at vi har i andre der, så skjønner vi også at det blir en i andre der nå. Det er bare å sette i definisjonen, så følger denne regneregelen umiddelbart. Akkurat samme her, av samme grunn, hvis vi har f av minus x, så vil også den variansen til x minus x er det samme som variansen til x. Og grunnen til det er som sagt at vi har avvik i andre, og når vi har det i andre, så får vi minus 1 i andre. Det er minus 1 gange minus 1, og det er da bare pluss 1. Så det betyr at variansen til pluss x og variansen til minus x er det samme, og vi kan huske på det definisjonen samt dette faktum, da vet vi at, da skjønner vi hvorfor den regneregelen der er som den er. Hva så i tilfelle med to stokastiske variabler? Da er variansen mye mer komplisert, generelt sett, når vi har da en lineær kombinasjon. Og da ser vi at det, når vi har en lineær kombinasjon av x og y, for nå har vi da to stokastiske variabler, så ser vi at da er det samme som variansen til x alene, pluss variansen til y alene, pluss det leddet her som vi da setter opp på som kovarians. Og vi har også skrevet sånn som det her, ko, x, y. Så i det tilfellet da vi har to stokastiske variabler, så blir også variansregnereglene mye mer komplisert. Så det her da er noe som gjelder alltid når vi har to stokastiske variabler, så gjelder det. Men det er et veldig viktig spesialtilfelle av det kompliserte her, nemlig når x og y er uavhengige. Altså, dersom x, stokastiske variabler altså, og y er uavhengige, som vi skriver her, uavhengige, da gjelder denne. For når de er uavhengige, så husker vi det med skøyteløperen. Hvis dere har sett videoen, så husker dere det med skøyteløperen. Er du verdensmester, så, som er et sterkt krav med uavhengighet, så er det dermed også minst like raskt som norgesmesteren, for eksempel la på 10 000 meter skøyta. Og da vil den der forsvinne, og vi står igjen bare med variansen til x alene der, samt variansen til y alene, som er der, og ingenting annet. Så det her gjelder, det røde her gjelder altså, hvis og bare hvis x og, eller hvis x og y er uavhengige, så gjelder i hvert fall det der. Det er et veldig sterkt krav med uavhengighet, for da er denne borte. Ikke hvis og bare hvis, det er ikke riktig, men dersom det er det, så gjelder det i hvert fall. Da kan vi også snakke om kovarians etter regnereglene for stokastiske variabler med to variabler. Så kan vi snakke om kovarians, og vi ser på den generelle kovariansetningen og den spesielle kovariansetningen. Den generelle kovariansetningen, den sier at kovariansen mellom x og y er gitt ved det her. Det er en læresetning. Og den gjelder på en måte alltid. Den er generell og gjelder bare vi har den situasjonen vi ser på med to stokastiske variabler, så gjelder den her. Men den spesielle kovariansetningen, den gjelder hvis og bare hvis. Hvis og bare hvis x og y er uavhengig, så er kovariansen lik null. Og da ser vi at dette er et veldig sterkt krav. Og hvis du er på en måte det vi snakker om da, verdensmester og norgesmester på skøyta, husk på det. Og hvis du er da x og y er uavhengig, så er det også ukorrelert da, som det heter her nå. Så her er du da verdensmester, om du vil, et sterkt krav. Og her, det impliserer at du er minst like rask som norgesmesteren på 10 000 meter skøyta. Husk på det. Så da er den her ukorrelert. I det tilfellet. Så,
Som en konsekvens av det her, da vet vi at da er den der lik 0. Da er. Og da kan vi også sette den over dit nå, og da kan vi huske på at i det tilfellet, når x og y er uavhengige, så vet vi at e av x ganger y, sånn som dette her, blir da, når vi setter den her over på andre siden, bare e av x alene ganger e av y alene. Dette er også et veldig viktig resultat, fordi at når vi har uavhengighet, så vet vi at kovariansen er lik 0, og derav også følger det at forventningene til produktet er bare produktet av, av forventningene, produktet av altså de individuelle forventningene. Og det er et viktig resultat for det tilfellet når vi har uavhengige stokastiske variabler. Viktig å ha med seg til slutt, og da er vi ferdig med oppsummeringen av oppsummeringen.